Programmet presenteres av Bergesag, Hus Elektro, Bergene Holm, Karsten Bjelland, Trapperingen B Innvær AS, Knapphus Kjøkken og Bohus Odda. Gunn, her skal vi kose oss. Mais. Og gras på taket. Og... Du, det må være den. Det er det. Og så fint med det tre der. Det er jo nydelig. Får ikke håpe at det blir sovesal. Dag Kåre Larsen er gründer og leder et løfteteknikkfirma i Kopervik. Den joviale karmøybuen er full av energi, noe som kommer godt med da 36-åringen har to aktive gutter å holde styr på. I fritida prioriterer den sprudlende ungkaren friluftsliv, reising og matlaging. Skal du kanskje ut på henne, eller? Nei. 46 år gamle Tove Falkøy er et typisk ja-menneske som stiller opp som frivillige i alle mulige og umulige sammenhenger. Den entusiastiske læreren ved Hauge skole karakteriserer seg selv som en fjellgeit, og pacemakeren som den singla trebarnsmora fikk installert for to år siden, har, skremmende nok, fått henne til å gire opp enda et par rakk. Jeg tror faktisk jeg vil anbefale pacemaker til alle, altså. Glenn Roger Mardal fra VEA elsker å jobbe med ungdom, noe han har lang erfaring med i sin jobb som miljøarbeider i Karmøy kommune. Den enslige 31-åringen har en sønn på 13 år og stortrivs når han trener, tegner eller spiller gitar. 52 år gamle Gunn Dahl fra Åkra har full jobb som vernepleier, men i tillegg står hun bak de populære dalsnissene sammen med søster og Hilde. Den humørfylte ungkarskvinnen har en datter på 23 år og er i sitt ess når hun fisker og ser thrillerfilmer. Dessuten er hun fullstendig hekta på Pokémon. Karer, se hva jeg vant! I shiny squirtle! Hei, velkommen til Haukeli Fjellstove. Takk for det. Så flott du så ut i dag. Takk for det. Jeg er her for å møte en blind date. Ja, han sitter der. Han sitter her, ja. Det var vel ikke akkurat helt det jeg så før, men nei, takk. TV Haugalands serie Hytteliv har hverken tenkt å ta opp konkurransen med den britiske serien First Dates eller andre datingserier. Du blir i midlertid bedre kjent med fire personer som av ulike grunner er enslige. Og den blide kvartetten snakker villigt vekk om både fordelene og ulempene ved å være singel. Ikke det helsingen, du er egentlig. Jo, det er. Og nå må være. Hva var det på med, Glenn Roger? Hæ? Hva var det på med? Nei, det er fint vær. Hytta. Såg et tre, så er det ut og trener litt før vi skal ha litt yoga her ute. Sportig type, altså. Du, ja. Hvordan ble det med rom til slutt etter fighten med Tove? Nei, jeg enda jo på gulvet. Jeg skulle ligge der, men ordnet seg da til slutt. Du, det var en kollega av deg i Karmøy kommune, Kurt Johansen, som gitt oss forslaget på at vi burde ta tak i deg til denne singelturen til Vågsli. Måtte du gå mange runder med deg selv før du takket ja? Runder, ja. Jeg trivs å være sånn godt i komfortzonen. Husker det når jeg var liten,
gikk i barnehagen, så sang ikke jeg sangene før jeg kunne de 100%. Men i senere tid, siste året, så har jeg utviklet meg selv. For både det ene og det andre, nå fikk jeg en så unik mulighet at det her er bare til å bjude på. Så du har ikke angret så vidt at du har møtt disse andre folkene? Nei, ikke det hele tatt. Herlig gjeng, herlig plass. Jeg hadde aldri tenkt at jeg skulle være med på dette her i det hele tatt, men jeg angrer til et sekund. Jeg er Glenn Roger. Fy fader for en herlige fyr. Rause, snille, i hvert fall sånn som jeg opplever han. Herlige, ja-menneske. Det liker jo jeg, altså. Jeg hadde ikke vært for at han var, skal vi se, 14-15 år yngre enn meg, så tror jeg meg og han hadde vært sånn. Tror jeg. Ok. Da er det min dag. Og det er så fint vær ute at vi tar en liten økt ute. Som det. Begynner å varme litt opp. Jeg er ikke fan av jumping jacks, men tar en jumping feel. Bare følg med. Hei, hei. Hei, hei. Vi går til å takle noe godt. Rettet muskler er viktig å få varme deg, jo. Skal du sette meg til på gumbe, ja? Ja. Ok. Følg deg med. Opp med armene. Rett opp. Rett opp. Hei. Kryper meg ned. Kryper meg ned, faktisk. Henger magen ut forbi nå. Og sitter bare sånn. Herregud. Nå må jeg dra bukser! Oh, det er gudslukka vi har med oss andre kåret, folkens. Så jeg er god på lufteteknikk. Bøy knedene dine, Gud. Vi kan lufte dere. Vi kan lufte. Så kan vi få oss opp ifra gulvet. Bøy knedene. Åpne svulser. Åpne svulser? Svulser. Svulser. Fikk du kåre den? Hele svulser. Hva skal vi åpne hele skiten? Du løfter hele skiten, eller åpne hele skiten. Nå er det noe fikk å se på det. Jeg føler meg blåttlagt. Du bare heller deg bak meg, hva med kamera? Ja. Og nå er det det beste av alt. Hvem har lovt oss massasje? Kom her, kompis. Den er god. Nå skal det knekes. Ja, når jeg tenker på Glenn Roger, så ble jeg litt sånn løyen innvendig. Nei. Hva skal vi si? Glenn Roger er en veldig snille mann som har mye husrom. Han gir mye av seg selv, og han tar alt her ute på strak arm og hiver seg i trær. Og... Så hvis han blir single, noe sa jeg lenger enn nyttår, så ja, da fatter jeg ingen verdens ting. Nå skal det jagge bli godt og bli knudd. Åh, herregud! Er det mulig? Tre pinner og to snører skal helle opp i denne kroppen? Ja, det gjør det. Det går fint. Er du sikker på det heller? Jeg holder både meg og deg på det. Skal vel ta spagat her nå? Synes de var litt løse, og jeg altså. Og ikke her. Ja, her har vi torturrollene. Er det fingrene skal inn i her da? Med håndjern, eller? Du får stå til. Ja, det går fint. Alt for en massasje. Da kan du gå på bare og ta på deg denne engangstrusa, hvis du... Tulla. Ja, jeg tulla. Den skal vi bare bruke Gud. Her. Ja, det er for å kvile... plaste røv i den. Ja. Skal vi se her? Helgen som en å, men som en overspist kan. Skal vi se her? Ta-da! Da har vi altså olje. Vi begynner bare å varme opp litt. Ja. Rigg for fire, så her er det bare til å kjøre på. Fy! Kom under her og si hei. Hoi, hoi! Heng i BH-en en gang plass. Der var han. Helt kjell! Helt kjell! Men myggen i pattene.
Skulle du ha den? Er det hatt noe trykk, Gunn? Å, det kjennes helt fantastisk ut, men det kan vel aldri bli for hardt. Er du... Nei, jeg hadde gått til deg, jeg, altså. Skulle betalt for dette. Nei, du må ta med deg bordet og stille deg i krossen, så er du ikke single mer vel i 10 minutter. Er denne god dagen? Er det mange som reagerer godt på denne? Å, den var helt nydelig. Du skjønner, jeg er en ivrig Pokémon-jeger, vet du. Å gå med nasen her i mobilen 20 timer i døgnet nesten. Så jeg får jo akkurat sånn pykkelrygg baki der. Prøv å rette deg opp igjen da. Åh, det hadde jo vært fantastisk. Ja, Glenn Roger, hva kan jeg si? Hønken i gjengen. Han ser jo ustørtelig godt ut. Lune, fine humor. Flink å massere. Kjempeflink i sitt arbeid med ungdommer, får til masse, arrangerer LAN neste helg. Altså, han er jo en catch. Kan ikke forstå at den fyren snøkt har vært i et seriøst forhold. Lugget i middel og deg over, mannen, vet du. Kom igjen, damer. Sjefa, tar deg noen chips. Du har trent så godt i dag. Ja. Men du da, Dag. Hvor lenge har du vært single? Hvor lenge jeg var single nå? Det var et år i alle fall. Ja. Det var vel på sommertiden i fjor at jeg ble single. Ja. Var du gift, eller? Jeg var gift, ja. Ja. Du da, Gunn? Nei, Gunn, hun har vært single lenger, eller samtlige her har vært i livet. Ja. Så det ble jo litt spennende. Hun ble vel single i 29 års alderen, rett før fødsel. Og nå er du? 52. Ja, ja. Still single. Still single. Still single. Top 3 perks med å være single. Men du vil være single? Eget do, eget soverom, ja. Pokémon når jeg vil. Ja, ja, ja. Det, men du sa et eller annet, er du frivillig single? Du sa, frivillig single, ja. Ja. Jeg har vel aldri prøvd å funne en kjæreste. Nei, nei. Egentlig. Har du kanskje tenkt det, eller? Ikke nå, nei. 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 Nei, akkurat nå er hun på topp. Nå er liksom alt good. Ja. Nå har hun stabile, gode jobb, greit med gryn, kan reise på ferie av og til. Det er liksom... Så nå er hun liksom i medgang, har kjøpt meg bil. Ja. Så liksom, nå er det på stell. Men hadde det kommet en støte okrabu, seilernes på i fjøl, bankernes på døra di? Støte okrabu, så drakk jeg en gang i halvåret og likte sitt eget soverom. Best. Ja. Ja. Å, herregud, come on. Det finnes jo... Finns det okrabuer som drikker kun en gang i halvåret? Ja, det var akkurat det. Jeg føler meg litt safe da. Er det noen? Det tror jeg faktisk ikke finnes, så det må du legge du. Har alle full oversikt over hvem som er single på okra? Er det sånn? Selvfølgelig. Vi har sånn app. Single, single, okra. Og så der får du opp hele tiden sånne oppdateringer. Ny single, ny gift, ny skilt. Det er akkurat som Pokémon, du må ikke jakte på deg. Du har bare hiver baller på deg. Det er bare 8-10 personer på. Det er det du gjør på. Tenk hvis jeg hadde blitt shiny da. Glem Roger da. Du da. Tenk å bo lenge alene. Ja. Jeg ble jo pappa i akkurat fullt år 18 cirka der. Jeg har egentlig ikke hatt et seriøst forhold etter det. Nå er jeg jo 31. Mm. Hjelp meg, du er mer eller mindre i Migata. Ja, jeg er nok det. Du er ikke like gammel, dere du. Vil du ha kjæreste? Både ja og nei. Ja. Jeg ser fordeler og ulemper. Altså, fordelen nå er jo at jeg kan gå på do uten å tenke på neste mann skal inn der, liksom. Det er friheten med det. Slepp ut, slepp tisen fri, tenker jeg. Ja. Bare rett og la det stå til. Liksom, ja. Irritabel tarm, Adle, eller? Snakk for deg selv! Jeg har sagt irritabel tarm, sier de, men jeg lurer på hvor irritabel kan han være, liksom. En ting som jeg synes er fantastisk med singellivet, det er jo det at når du kan komme hjem, grafsa deg en skikkelig kinkeboks og sette meg i benken og kjøpe TV, og så kjøpe en dårlig serie jeg, med Dracula som pister som ingen vil kjøpe. Det, da koser jeg meg, altså. Ok, håndsopprekning da. Hvem mener at det er mer plusser enn minus med å være single? Rett og slett. Jeg er nok litt sånn, en halve finger opp. En halve finger opp? Fordi at det er utrolig mange plusser her. Ja. Men det betyr ikke at jeg ikke ønsker meg kjæreste, for det gjør jeg.
Hva for en herlig dag det har vært. Tusen takk. Jeg føler meg litt som et nytt menneske. Du har skikkelig sånn gode never. Har knadd oss godt opp, altså. Har den effekten, ja, på folk. Du har det. Men neste helg, da er det, er det de helg. Da er det mye helg. Da må det bli tur, tenker jeg. Hvor skal vi da? Da tenker jeg kanskje Havredalen. At vi tutler oss inn og bare har med oss stormkjøkken og pannekaker og at vi tenner et bål. Og... Du sier ikke at det er opp her? Ja, det, opp om det ikke er opp der, så er det i hvert fall litt innover. Hørte jeg stolheis? Stol! Firehjuling! Kan kjøre opp alt utstyret! Jeg vet ikke om jeg kan love deg det, men jeg lover deg, i hvert fall pannekaker. Ok da, ja. Ok da. Da gleder vi oss til neste gang! Programmet presenteres av Bergesag, Hus Elektro, Bergene Holm, Karsten Bjelland, Trapperingen B Innvær AS, Knapphus Kjøkken og Bohus Odda.